skal nå ta oss og prøve å lage en litt bedre avslutning på spillet og en litt bedre start på spillet. Så når vi trykker på flagget der, så starter den jo. Den står helt i ro, og så går den 7 sekunder, og da kan du bevege på. Når spillet er slutt, så bare står fuglen der, og står det spillet her oppe. Vi skal lage, vi har det der spillet her over, den som viser det her, og hvis det går inn i drakter der, så skal vi nå skrive litt mer tekst. Pass på at du er på vektorgrafikk der, og det er du. Så skriver vi trykk mellomrom. For å starte på nytt. På den måten så kan vi starte spillet ved å trykke på mellomromstasten, men da må vi endre på alle skriptene inne i figurene, sånn at det er mellomrom som bestemmer at spillet skal starte. Hvis vi går til skriptet her, når jeg mottar slutt, stopp alle. Den er grei. Og da skal bakgrunnen dimmes ut. Vi går på skriptet her, og så hendelser når jeg mottar slutt. Så skal utseende på bakgrunnen. Endre effekt. Men ikke farge. Det skal endre gjennomsiktig. Ja, det kan se greit ut. Og fuglen, når han mottar slutt, så skal han gå opp hit. Og nå, som vi har gjort mange ganger før, så kan vi gå på bevegelse og ta den her gå til XY. Og da vet vi at den går akkurat dit som han står der nå. Nå starter jo alle de her forskjellige programmene som er koblet til figurene når man klikker på flagget. Men vi skal endre det til at alle ting starter når man trykker på mellomrom. Så gå på hendelser når mellomrom trykkes. Og bytte ut alle de der når flagget klikkes med mellomrom. Sammen med den. Når mellomrom trykkes. Så starter spillet. Bakke, når mellomrom klikkes, eller trykkes, oi, spillet er over, når mellomrom trykkes, 7, bort med den, og den, når mellomrom klikkes, sier fortsatt klikkes, det skulle være trykkes. Og så den, når jeg mottar slutt, den er synlig hele tiden bakgrunnen. Så nå har vi en ganske kjedelig start. Her står bare fuglen, og det står ikke noe beskjed om hva du skal gjøre eller noe. Det vi skal gjøre nå, det er å lage skrift, tekst, som kommer opp når spillet starter. I den pausen på 4 sekunder. Når Flappy Birden står der alene før søylen begynner å dukke opp og før du kan røre på den. Så skriv bare inn Flappy der. 1990 Flappy. Så legger jeg til mer tekst under det. Klikk med musa. For å flakse. Se hvordan det ble. Og så gjør vi et navn. Kaller den for start. Og så den må ha et skript. Når den mottar mellomrom, så skal den vises.
Og når 4 sekunder er gått, gå inn på styring, vent 4 sekunder. Så skal han skjules, men vi skal skjule han ved å dimme han ut. Så i stedet for å vente 4 sekunder, så kan vi vente 2 sekunder. Og da går vi på utseende. Endre fargeeffekt med, nei, ikke farge, det skal jo være gjennomsiktig. Og så 7. Vent 2 sekunder til og 7. Vi ser om det ser bedre ut. Den har vi der. Start. Nu står jo alt der. Mellomrom. Da blir du litt forberedt på spillet. Jeg likte ikke helt hvordan jeg var plassert det der. Starte spillet på nytt. Stopp i det der. Og så går vi inn i den der. Flappy. Kan ikke se den nu. Går inn i den og viser. Jeg ser hvor det står på skjermen, så går jeg på drakten, og så trykker jeg på pila, og så velger alt. Så flytter jeg teksten. Den ser grei ut. Mellomrom. Ja, da ser vi den er grei.